Når vi snakker om intensitet under fysisk aktivitet og trening, så kan det være vanskelig å vite hva som lav og høy og moderat. Jeg har fått hjelp av Nina til å vise fram hva som hva. Nå går Nina i 3,6 km i timen. Og hvordan føles det, Nina? Kjempefint! Jeg kan gå til i morgen tidlig hvis du vil. Lav intensitet kjennetegnes ved at vi egentlig kan holde på i all evighet. Men så kommer den egentlige testen. Nina, kan du synge? Ja, nå kan jeg synge. Vi har ventet alt for lenge, men endelig nå står vi her med nyre via pen. Lav intensitet er den intensiteten vi velger helt intuitivt når vi skal bevege oss i jobb, eller når vi skal forflytte oss et sted, når vi ikke tenker på at vi skal gjøre noe raskere. Det er fint å bevege seg med lav intensitet, særlig som avbrudd fra stillesitting, men det gir ikke noe ekstra sånn helsemessig. Ja, men du gjør. Kjenner at det begynner å bli litt varm nå. Ja, nå er du på moderat intensitet. Ja. 6 km i timen, 5% stigning er det vi har satt på nå. Det er moderat for Nina. Merk at dette kan være skikkelig trening for andre, avhengig av hvor god form du er i. Moderat intensitet, da går pusten raskere, hjertet slår raskere, og her begynner vi å påvirke helsa. Så hvis man opprettholder denne intensiteten i 10 minutters tid, så har du gjort en jobb for helsa allerede. Anbefalt dose med moderat intensitet er minimum 150 minutter i uka. Delt opp i 10 minutter eller halvtimer eller hva du måtte ønske deg. Men Nina, kan du synge? Jeg kan prøve. Vi har ventet alt for lenge, men endelig nå står vi her. Men her er vi. Kan du synge litt? Ja, du kan synge. Du sang bedre på, på lav intensitet, men det er imponerende. Men det var audition. Ja. Så kjennetegnet, raskere puls og, puls og pust, og kan snakke, men kan ikke synge av full hals. Ja. Nå trener Nina med høy intensitet. Hun går på 13% stigning i 6 km i timen, og da begynner puls og pust å reagere skikkelig. Kan du si noe om hvordan du har det, Nina? Ja, jeg synes at det går fint, men det er jo, jeg synes leggene stivner litt. Ja, hvor lenge kan du holde på med dette? En stund, men halvtime, kanskje? Kanskje. Ja, ok. Kan du synge? Vi har ventet alt for lenge, men endelig, nå står vi her. Ja, det er ikke vanlig å kunne synge på så høy intensitet, så det er jo en revyartist vi har her. Det som gjelder med høy intensitet er at her kan vi ikke holde på så lenge, men det er her vi virkelig får effekt. Anbefalingen er på 75 minutter i uka mot 150 minutter på moderat intensitet, så her halverer vi tiden vi trenger å bruke på trening. Virker etter bare noen minutter, og gir masse for hjerte og muskler. Så både moderat og høy intensitet er helt supert for helsa.